God dag, her var jeg igjen. Og jeg er Siv Jane, som har denne strikkepodkasten Borgerstrikk. Nå er vi kommet til episode 6. Og dette er kjekt. Det er takket være alle de fine tilbakemeldingene jeg får på YouTube, på kommentarer og tommel opp og abonnenter. Det er derfor jeg fortsetter. Det er kjekt å få gode tilbakemeldinger. Ja, Borgerstrikk, som sagt, det er en strikkepodcast. Så her sitter jeg på denne her lille øynene mi og nørder på strikking. Jeg har strikket i mange, mange år og er blitt helt av basillen. Så det er kjekt. Jeg er 56 år, en liten stund til. Jeg er gifte. Jeg har 3 voksne unger og 7 barnebarn. Jeg jobber som saksbehandler. Og nå, siden jul, så har det vært hjemmekontor. Det begynner å bli litt kjedelig, men det går fint. Men jeg savner kollegaer og gangpraten. Men det kommer sikkert snart, forhåpentligvis. Men når jeg ikke sitter og jobber, så er jeg enten ute og går meg en tur, padler, bad i sjøen. Ja, det har jeg gjort i mange år. Det gjorde meg faktisk på jobb. Vi begynte i 2013. Hver fredag i lunsjen så gikk vi ned til Karmsundet og badet. Og det var en god følelse. Så det har vi fortsatt med. Men nå når vi er hjemme på kontor, så bader jeg litt her hjemme. Ja, men det går helst i strikking og ser på podcast og sport på TV og TV-serier. Ja, jeg gleder meg til vi kan være litt mer sosiale. Jeg går på strikkekafé og strikkefestivaler, og jeg gleder meg sånt. Og jeg har jo meldt meg på Midtnorsk strikkefestival i Orkanger i august. Jeg har bestilt rom. Så jeg bare håper at det blir noe av det jeg gleder meg til. Jeg har aldri vært der før på strikkefestival. Si sånn. Jeg har aldri vært på strikkefestival. Jeg har hatt bestilt en gang i Bergen. Så kom det noe så, i veien så jeg ikke kunne reise. Men nå er jeg veldig klar. Og det vet jeg at det er flere med meg som er. Ja. Kan bare sette i gang den der faste prosedyren her. Hva har jeg på meg? Jo, i dag har jeg på meg en variant av nordkappkofte. Sånn gammel tradisjonskofte er det vel, fra et Sandnesgarn strikkehefte. Og jeg har brukt litt sånn utradisjonelt garn, for jeg har brukt lerkegarn fra Dale. Og det er jo bomull og ull. Veldig god. Og dette er liksom en sånn vårjakke. Kofta. Jeg er veldig fornøyd med det og har fått masse tilbakemeldinger. Så nå tenkte jeg, nå er det 1. mars, og da kan vi prise at våren er på vei. Og også gjerne planlegge litt for vår sommerstrikk. For hvis du har lyst på en sommervariant av en jakke eller kofta, så er det gjerne greit å begynne nå. Denne kofta var veldig kjekk å strikke, og jo litt mønster og litt lus og sånt, så ja. Nå kommer jeg til å bruke den litt fremover. Det ligger vel ikke noe særlig info på Ravelry om nummer på garn. Det var før jeg var litt, begynte å bli flink med det. Denne her strikket jeg i 2017, så jeg har bare skrevet at det er nordkappkofta, og at det er lerke fra Dalegarn. Ja, det var det. Og så har jeg jo blitt ferdig med litt grann siden sist. Jeg har blitt ferdig med 2 par sokker som jeg hadde satt som et eget lille mål. Og den ene kjenner nok de aller fleste som ser på podcaster og har egen podcast. Det er mange som er med på sokkesamstrikken til Garnbutikken Fortuna 12/21. Og nå ble jeg ferdig med februarmønsteret. Og det er Reidar Pettersen, som har designet,
Strikkebake 03 er han på YouTube. En unge kar som er utrolig flink. Mine sokker er strikket i Arvetta. Ja, kjekt mønster og gikk veldig raskt. Da gikk jeg ferdig med, og så hadde jeg jo et par sokker som jeg begynte på i oktober, som jeg bare tok fra eget hove, og det var liksom, ja, jeg tok nok Arvetta garn, og så strikket jeg falske fletter. Det Arvetta garnet her er jo, ja, det er jo bra sånn sett, men det er jo litt mørkt, den fargen jeg har. Så derfor så klarte jeg ikke å strikke her når det var på det mørkeste her, men endelig, nå har jeg gjort de ferdige. Og det er det sånn. Jeg tror at nummeret på fargen ligger inne på Ravelry. Ja. Sokker med falsk flette. Ikke så høyt skaft på de, men veldig greit. Så da, ferdig med det. Så strikket jeg jo på en genser til datteren min. Hun hadde så lyst på en sånn ingen dikke dar genser av hun Petit Knit i sånn ja, naturfarge da, eller beige-brun. Så det startet jeg på. Jeg tok et alternativt garn, så jeg brukte Rauma Finull. Og så følgegarn tok jeg Kids Silk fra Drops. Den ble jeg veldig fornøyd med. Han er, som sagt, inspirert av ingen dikkedar genser, men så blir det, så jeg tok mer sånn ballongarmer da, i stedet for de armene som sto i mønsteret. Så det ble veldig tøft, og så tok jeg også å strikke ned, og så hadde jeg en litt sånn lange vrangbord, så du får en litt sånn puff. Og denne har jeg vist til datteren min, og hun var veldig fornøyd og gleder seg til å begynne å bruke den. Jeg har vasket den, så nå er den snart tørre og kan overleveres. Ja, og som jeg sa siste episode, så var jeg jo på samstrikkjøret, og den genseren også har jeg lagt inn i en samstrikk. Det er strikk med alternativt garn, som disse her lydpoddene har, altså strikkepodkaster på lyd. Og det er Strikkeflokken, og så er det på Sneisund, og så er det ullgarn. Det var uproft av meg at jeg hadde glemt ut det. Men det er i hvert fall fire lydpodderer som har gått sammen og har en sånn samstrikk. Og jeg hører på alle fire, det er veldig god, og det er sånt som jeg har på når jeg kjører bil, da hører jeg på deg. Det var det, og så har hun Ergostrikk. Hun har en samstrikk om lagergarn, og dette garnet som jeg brukte, det var lagergarn. Så da var liksom den plassert. Og så er jeg ferdig med et sjal som også er samstrikk. Og det er Vertices Unite fra Steven West, som hun Nina i Den glade tråd har samstrikk på. Jeg tror at det var ut mars. Jeg er ikke helt sikker. Men det ligger inne på Ravelry-gruppa hennes, all informasjon. Jeg har da strikket i lagergarn. Så da kan jeg jo være med på Ergostrikk sin samstrikk også. For dette er som sagt Nina Petrina garn, som jeg strikket en kofta som heter Skumring i for et par år siden. Huskeinder Nitt, som har lagt den kofteoppskriften i sammen med Nina Petrina. Og da hadde jeg jo så masse fint garn igjen, så har jeg strikket dette sjal. Jeg er ganske fornøyd. Jeg strikket den lille størrelsen, og jeg tenker at jeg kommer sikkert til å strikke et til, og da vil jeg strikke den store størrelsen. Men jeg har brukt det.
Og så tok jeg, for å liksom brekke litt det blå, så hadde jeg noe grønt ask fra Hillesvåg, som jeg tok og strikket den I-cord-kanten med. Så det er et deilig sjal. Da var det veldig kjekt å strikke. Så det var 4 ferdige prosjekter sist. Jeg er utrolig fornøyd med meg selv, altså. Men det er jo klart, altså, jeg ser jo det, det blir litt mer strikking, for nå kan jeg jo, når vi har noen sånne teamsmøter og presentasjoner der du ikke deltar sånn veldig aktivt selv, da, så kan en sitte og strikke, det er det jo ingen som ser. Så det blir jo litt mer strikking da på dagen også, liksom det. Men det går greit. Og så, det var det. Jeg har jo mange pågående nå i forhold til hva jeg hadde i januar. For nå har jeg liksom kjent litt på at jeg må legge opp litt, men ikke bli sånn himla mange da. Jeg kan jo vise at jeg har kommet litt lenger på den gammel Sandvik. Den kofta jeg strikker. Og det er jo samstrikk til strikk på landet Hansgarn. De har strikk fra koftebøkene. Det er jo 3 koftebøker, så du kan liksom bare velge hva du vil strikke fra en av de bøkene. Så jeg har da valgt meg denne gammel Sandvik, for den har jeg tenkt på lenge, og det er fra kofteboka 3. Og jeg strikker i mitt yndlingsgarn, som er Rauma Finhull. Sist gang så var jeg vel bare så vidt begynt på mønsteret, så når jeg kom på liksom den andre, en liten pinne. Andre rose border. Veldig kjekt å strikke, men jeg må konsentrere meg litt, så jeg prøvde å sitte og strikke her. Jeg så på noe på fjernsynet, men det ble litt, da ble det mye feil. Så derfor så har det ikke blitt så mye strikking på denne nå, men den går sakte, men sikkert. Jeg skal bli ferdig til Sankt Hans, for da er den samstrikken ferdig. Det nummeret kan jeg gjerne si, det er hovedfargen Rauma Finhull 4078. Og så, rosene er en grønn 4130. Jeg er veldig fornøyd med fargene, jeg er veldig glad i grønt. Ja, det var det. Og så har jeg jo da begynt på noe nytt, og når jeg holdt på med dette garnet til Vertices Unite-sjalet mitt, dette er fina Nina Petrina garnet, så jeg at jeg har jo mye igjen enda, så da la jeg rett og slett opp til et løvlig sjal. Det fina designet som hun strikkelisa, er det vel som har designet. Jeg har strikket flere løvlig sjal. Så nå har jeg liksom hovedfargen er Finhull, en lys, skal vi se hva det er. Det er 4078, og den har jeg liksom tenkt å ha den der løvkanten også i. Og så er det disse her er blå, og dette her er jo sånn gradienter, og da har jeg liksom tenkt å strikke de, liksom begynte på det mørke og det lyse og så videre. Veldig kjekt sjal. Så jeg skjønner godt at hun, Merete i Strikk på landet, har strikket mange av disse her løvlig sjal, og hun har utrolig mange fine i all slags garnvarianter. Så hun har vel strikket både i ull og i alpakka, og jeg vet ikke om hun har strikket i sånn bomullodder, men altså her er muligheter i håndfarget garn. Og ja. Dette blir da det 3. løvlig sjalet mitt, så det blir garantert ikke det siste som jeg heller. Ja, og så var det jo denne samstrikken til garnbutikken Fortuna da, vet du. Så er det nye måned, det er kommet et nytt mønster nå før helga. Og det var da, hette så mye så hatt du, av Nicola Susan. Og jeg tror hun er tyske. Det var et kjempeartig mønster, så i hvert fall sånn ut.
Nå har ikke jeg printet ut mitt, men jeg har bare begynt så vidt, og så har jeg, ja. Det er Vollmeiser garn, sånne håndfarger, og det var vel det som sto i mønster også. Så det er bare begynt på, og det er en sånn en utfordring, forstod jeg liksom opp på foten, så jeg ikke kom der, vet du, så det. Men det er nå påbegynt. Det var det. Og så var det jo dette her garnsamlingen min. Jeg har jo masse garn. Og så så jeg på hvordan spinne garn av din katt. Jeg håper jeg sier det rett. Jeg roter sånt. Jeg trodde det, men det er to søstre som har en strikkepodcast. De bor i Sandnes. Utrolig kjekt å se på deg, altså. Så det kan jeg virkelig anbefale. De strikker utrolig mye fint, og ja. Så de sier de bor i nærheten av Sandnes Garn fabrikkutsalg, og de har utrolig masse garn og gjør gode kjøp der da. Og i den forbindelsen så kom jeg på at jeg var jo der i sommer, i lag med en strikkevenninne. Og da fant vi sånn garn som ikke, altså det er jo ikke noe i veien med det, men de kunne liksom ikke selge det til full pris. For eksempel her, så var det Sunday garn, sånn merinoull, i en burgunderbrune farge, som ikke har banderole. Så da kunne de ikke selge den. Så står det bare her, Sunday, farge nummer 4054. Og oppi denne påsen, så var det 550 gram. Altså i Sunday garn, og jeg betalte 220 kroner, så det er jo veldig, veldig greit. Og så tenkte jeg at da skal jeg strikke noe til en av disse jentene fra barnebarnet mitt. Så er jo denne her ankerstrøya, den har jo vært populær i mange år, både til voksne og unger og babyer. Jeg har ikke strikket den, men så tenkte jeg, ja, kanskje skal strikke en genser til hun som er 3 år. Så da la jeg opp med det søndaggarnet. Til en ankersgenser. Og så synes jeg det var litt kjedelig med bare ensfarger, og så hadde jeg noen rester av noen garn fra Raske Masker, som jeg strikket en topp i fjor. Denne fargen heter Stein i skoen. Veldig fine. Og så la jeg inn noen striper her da, i mudler fellingene og vrangborden liksom. Så da synes jeg han ble liksom litt mer friske. Og så tenker jeg at når jeg kommer ned på armene og bolen her, når jeg skal begynne på vrangborden, skal jeg legge inn noen striper der også. Så blir det liksom litt mer mer. Og i dette garnet er det jo litt glitter i, så det passer jo veldig godt, synes jeg, til en sånn en topp. Så den går fort, og litt kjedelig nå er det jo bare rett. Men sånn, fjernsyn og møtestrikk. Så det var det. Det er liksom de prosjektene jeg holder på med nå. Jeg har, som sagt, en kofta til, som jeg viste siste gang, som jeg ikke har gjort noe på. Og så har jeg et teppe og noe hekling. Ja. Men jeg kjenner liksom at jeg har lyst til å legge opp til noe mer nå, for nå ble jeg jo ferdig med den ikke. Ingen diktar genseren, så er det godt mulig at det kommer inn til genser på pinnene. Må jo ha noe å variere på, som sagt. Så kanskje jeg legger opp til et par med sokker også. Og noe av det fine garnet jeg har. Ja, det var det. Skal vi se på notatene mine her, og så kan jeg ta meg en liten slurpa teen min. Ja. Innkjøp er det jo mange av strikkepodkasterne som viser frem.
jeg skal vise litt. Jeg kan ikke vise alt. Åh, det er så avslørende. Det kommer jo pakker i min postkasse, jevnt og trutt også. Så, men litt skal jeg nå vise her. Eller for å si det sånn, jeg kan vise litt. Her kjøpte jeg noe på... Men så var det garnlykke på nettet, ja. Og det var holstgarn. Og det var salg på det. Og det er jo litt kjekt. Jeg har aldri strikket med holstgarn, og det har liksom vært et av de garnene jeg har lyst til å prøve. Det var jo ganske... Ja, det var ikke så mye igjen av hver farge nå når det var på salg. Jeg betalte vel 46 kroner for et nøste, og det kostet vel 65 i full pris. Men det er en sånn litt sånn lyseblå, jeg lurer på om man kaller det for frost. Ja, det var det. Og så er det en sånn en naturfarge her. Så det skal vi se hva det kan bli. Og så, når vi er inne på salg, så, og garn jeg ikke har strikket på før, så... var jeg inne på nettsida da, til en som heter Monica M. Design. Ja, så tenker dere, hvordan fant jeg henne? Det er jo på disse her strikkepodcastene vi får gode tips da, vet du. Og vi blir inspirerte og influerte og påvirket. Og da var det vel hun, Vigdis, i strikkepodcasten Torette en vrang, som hadde kjøpt seg nok en liten veske, og hun reklamerte litt for hun, Monica M, da. Og der gikk jeg inn, for jeg hadde lyst på sånne veske. Og hun hadde også noe garn på tilbud. Og det var da dette. Økologisk hverdagsull fra Camarose. Jeg har, som sagt, ikke strikket av det før. Jeg har hørt flere som har strikket med det og er veldig fornøyde. Så dette skal jeg teste ut. Det er en mørkeblå, en lyseblå, en oker, en lysegul. Så det kan faktisk bli gjerne en kofta eller en genser eller et eller annet sånt. Så det kjøpte jeg, men så var det jo som sagt ikke det jeg skulle kjøpe, for jeg skulle kjøpe en veska. Og det var en sånn en liten fine veska. Så du kan ha strikketilbehør oppi. Veldig koselige. Ja, det var som sagt Monica M. Og så når jeg var inne på der da og kikket, så hadde hun en nydelig potemoni, kalte vi det. Eller sånn en liten veska i lin. Og brodert og med sånn fint fôr, så den måtte jeg bare ha. Nei, den var så fine. Jeg vet ikke helt om jeg skal ha strikketilbehør opp i den eller et eller annet sånt, men den var veldig fin. Og så hadde du også noen sånne fine store strikkevesker som hun hadde sydd. Så da kjøpte jeg en som jeg kan ha til når koftene mine begynner å bli litt store. Og det var det. Det fine her. Åh, det er en sånn krok som du kan ha forskjellige tilbehør på, saks eller hva som helst. Det var med fin merke der, lomme inni her. Så inni her var det også lommer, og så er det sånn snøring. Og hanka i en rosa kordfløy. Utrolig fint. Så her står det da, believe in yourself. Og det må vi gjøre. Monica M. Design. Utrolig fine. Så det ble det. Og så satt jeg jo her en dagen og så på hun, frøken Petrine, som har strikkepodcast og holder til opp i Lofoten.
har vel et par episoder, ganske nye. Hun har hatt strikkepodcast og har vel i sammen med hun Tora på Unstad Design. Jeg forstod det sånn at nå har de litt hver for seg, og så kommer de til å ha noe sammen. Men hun, frøken Petrine, hun strikker møtje og syr møtje. Så hun hadde sydd noen fine strikket vesker, og da bestilte jeg meg ei. I brunt. Sånn flott, sånn dyreprint. Frøken Petrine, hun har en sånn fine sånn som du kan henge maskemarkører eller pinnemåler eller ja. Fort og fine. Veldig kjekke. Så den, og så ikke noe med den. Så bestilte jeg noen kjempefine strikkevesker av hun Gunnis Englestrikk. Og hun er også en forholdsvis nye strikkepodcaster. Hun tror jeg har 3 episoder nå. Og hun traff meg. Hun har en sånn strikkepodcast som jeg er veldig begeistret for. Hun er utrolig flinke, strikker masse fint og syr. Hun er behagelig å høre på. En fantastisk finnmarksdialekt. Og ja. Hun kan inspirere, så det anbefaler jeg alle til å gå inn og sjekke opp Gunnis Englestrikk. Så det som var, det var at jeg da bestilte noen sånne fine vesker i velur. Og så sydde hun på, det er ikke så godt å se her, men hun har nok en symaskin som hun syr med. Så her står det Borge Strikk, Siv Jane. Utrolig fint. Flott sutt og kjempefint fôr. Og så bestilte jeg en i svart og gull, som jeg har tenkt å gi i gave. Kjempefine. Og så, ikke nok med det. Jeg blir nesten rent flau. Men der hadde hun, Gunni, lagt med et kjempefint kort, som har skrevet en hilsen til meg. Den nydelige håndskriften. Ja, det viser bare at dette er kreative damer. Så hun har da lagt med en ekstra veske, strikkeveske i blått. Knitting is my happy place. Og det er så sant. Den er blå, kjempefine. Og den sa hun at jeg kunne få lov til å gi hvis jeg skulle ha en sånn premie, giveaway på podcasten min. Og tusen, tusen takk, Gunn Irene. Det vil jeg. Så derfor så tenkte jeg at de som gir en liten kommentar på denne her episoden, skal få være med i trekningen av denne fine strikkeveske som hun, Gunnis Englestrikk, har sydd. Så en liten kommentar uansett. Og så ikke nok med det, så la hun med noen nydelige sånne strikke- eller framgangsmarkører. Se det fine her. En liten engel, og det passer jo, siden det er Gunnis Englestrikk. Hun hadde så mange fine. Så hun sa at jeg kunne få ta og ha de premie eller ha de selv. Så det er tusen takk. Jeg kommer til å ha litt selv, og så kommer jeg til å ha noen i premie. Jeg blir helt ydmyk og rørt, jeg, altså, når andre vil gi meg ting så jeg kan få gi ut fra min strikkepodcast. Utrolig kjekt. Tusen, tusen takk! Ja. Så, da får vi se om det blir noen kommentarer til neste episode. Ja, så må vi se her. Hva har jeg? Ja, snakket jo litt om samstrik.
hva samstrikker jeg med i. Som sagt, den Vertices Unite til Nina i den glade tråd. Det var noen andre også, han er en sjalsamstrikk. Lømper på om... Jeg husker ikke helt. Men så er det den strikk av alternativ garn. Og så er det lager garn. Og så er det ufoar. Og det har hun Annette K. Hun har også strikket podcast. Og utrolig flinke, dyktige damer. Så hun strikker så mye. Og hun har gruppa på Ravelry. Og der har hun for hver måned ferdig for januar og ferdig for februar. Så der har jeg lagt inn mine ting. Og så har ulltøsene, hun har sånn ufo-samstrikk, så der tenkte jeg skulle legge inn disse her sokkene med falsk flette. Det samme har Britt Strikkenerd. Og Ergo-strikker. Og så har hun strikket meg rundt. Hun har også samstrikk fra, liksom, strikk fra bokhylla. Og der kan jeg jo legge inn The Vertices Unite, for det oppskriften der kommer jo fra Steven West-boka som jeg har. Så det er mange sånne du kan være med i. Du strikker et prosjekt, og så kan du legge det inn i flere grupper. Ja. Og så satt jeg her og så på godt gammeldags håndarbeid. Jorden. Og hun lager jo så masse fint og har den kunnskapen om tradisjonsstrikk og sying og det meste. Nå så jeg her, ja, det var vel i går eller noe sånt. Så vant jeg til og med i en giveaway hun hadde, så det var jo ekstra kjekt. Men jeg har jo sittet på henne helt siden hun startet, og da har hun suttet på hytten sin. Og der har hun et syrom, og der henger det masse fint i bakgrunnen. Hun har noen gamle oppskrifter og litt sånn. Og så har hun noen gamle sånne grytekluter. Og når jeg så hun hadde det, så tenkte jeg, vet du hva, jeg har noen sånne, og jeg rotet dem frem. Så hver gang nå, jeg er inne på en sånn en gjenbruk-bruktbutikk, det er jeg ganske ofte, for jeg er veldig glad i brukte ting og gamle ting, og jeg handler og handler og handler. Så er den butikken jeg er innom, det er sånn lokale gjenbruksbutikken min, de har jevnt og trutt nye varer, og der ligger der opp en eske, og så er det sånne fine sånne grytekluter eller pynter. Og de koster gjerne 5 kroner. Jeg må jo bare kjøpe det, altså. Sånn, disse her i pasteller og litt sånn 70-tall, kanskje 80-tall. Å, disse her. Sånn husker jeg min mormor og hekla. Tenk 5 kroner. Tenk på, det er jo ganske mye arbeid. Og her... Sånn. Hei, så søte. Også denne her. Den er jo en skikkelig hippie. Oi, oi, oi. Det er liksom et sett da. Det er skikkelig 70-tallet. Ja, det betalte jeg 10 kroner for. Jeg må ikke bare ha det. En sånn kuriositet. Pasteller. Ja, som ser, jeg har mange. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal, hvor jeg skal gjøre mine. Nå har jeg et naust loft her. Der har jeg syrommet mitt. Og så har jeg et oppholdsrom der, og der har jeg hatt en del gamle ting og sånn. Så jeg har gjemt de litt og pyntet litt der nede, for om sommeren, i hvert fall ett år før koronaen da, så hadde jeg åpent her på dette naustloftet mitt i helgene.
og i sommerferien, sånn at de som hadde lyst til å komme bort og kikke, kunne det. Og så selgte jeg litt sånn gamle ting da. For jeg har ganske mange ting som jeg har samlet opp gjennom året, og jeg har arvet masse ting, og så klarer jeg ikke å kvitte meg med dem, men så de er på nøstloftet, og så er det noen som vil kjøpe, så får de det. Så det håper jeg jo til sommeren, at det kan bli sånne tider, at det kommer litt folk her, og kan komme på nøstloftet mitt, og se om de finner seg en liten brukt skatt. Så da pynter jeg litt med de der nede. Og så rotet jeg jo i tingene mine her en dagen, og bøker, det har jeg jo samlet på siden jeg var veldig liten, all slags bøker. Og ja, når jeg flyttet for meg selv og sånn, så var jeg med i all slags bokklubber. Og ene klubben jeg var med i, og jeg husker, men det kan være noen av dere som er på min alder, som kanskje husker dette, for det var noen som hadde disse bøkene, som hette Strikkelets 1, 2, 3 og 4. Det kan godt være at det er flere, men jeg har disse her, og det er liksom idébøker, og jeg lurer meg på om jeg fant ut om det var på 80- eller 90-tallet de ble gitt ut. Det er i hvert fall trykkeri i Stavanger. Det var nok sikkert en sånn en hobbyklubb, vil jeg tro. Jeg vil ikke se at det er noe årstall her, men når jeg ser på oppskriftene, så kan jeg liksom tenke meg at det er 80-90-tallet. Da har jeg altså et genser her. Så står det litt om færøymønster, og litt historie, bilder og oppskrifter. Og litt sånn datidens reparasjon og redesign. Og du ser jo på oppskriften at det er noen år siden. Så her også, her er om franske fiskegensere. Vi har tydeligvis hatt et tema da, for hver bok. Så nummer 1 var færøysk, og så var det franske. Vi må se om det er noe... Her var liksom denne boka her, så tror jeg det var om striper. Og så... Her er litt tradisjon og litt... Nå ser jeg at jeg har skrevet navnet mitt i boka, og det står oktober 1986. Ja. Og her er litt mohair. Det var jo da 80-tallet. Slutten av 80, vi strikket med mohair. Jeg til og med strikket en mohair-genser med masse mønster, masse farger, liksom tjokke til manen min i noe lilla og svart og rosa. Stakkars. Men han gikk jo igjen også. Han sitter på noen bilder og tenker, oi, ja, ja. Men jeg synes det sikkert var fint da. Vi satser på det. Og så en annen ting. For noen år siden, før jeg begynte å legge inn bilder og sånn på Ravelry og Instagram, før den tid egentlig, eller jo, veien har begynt litt på Instagram. Men så har jeg jo som sagt strikket i mange år, og gitt vekk til barnebarna og gaver ellers og sånn. Og så er det liksom litt kjekt å ha bilder av det. Så det jeg gjorde da, det var at jeg lagde meg en liten bok. Og det var, jeg tror det var, enten var det Japan-foto eller Fotoknudsen, som hadde en sånn app på telefonen. Så da tok jeg bilder, og så la jeg inn, og så en pittelite sånn en bok, som jeg da har... Jeg har liksom bare bilder av tingene jeg har strikket. Bare sånn at jeg har...
har det en plass. Ting jeg har gitt i gave. Og. Så her er kofter som jeg har strikket. Og her var for noen år siden, når jeg var mørk og kort håret. Ja. Ja, det var litt sånn. Gjenskinn. Ja, men det var litt kjekt, så jeg lurer på om jeg skal lage meg en sånn bok. Skrytebok, rett og slett. Ikke tar den store plassen, ikke koster så mye heller. Ja. Det var det. Nå har jeg jobba. Det er tydelig at jeg er på Hima-kontor og bor på ei øy, der det ikke er så mange å snakke med. Så jeg jobber med dere. Men jeg har jo sagt i nesten hver episode at jeg skal ha med meg noen. Og nå tenkte jeg at nå, i episode 7, uansett, så skal jeg på besøk eller ha besøk av noen som skal være med meg. Det kan jeg love dere. Så inntil det så får dere ha det godt. Alle sammen. Hold dere friske og se frem til vår og sommer og bedre tider. Gi en kommentar så er dere med på giveaway på denne her fina her. Abonner gjerne, tommel opp, alt sånt er kjekt. Ok, da vil jeg bare si ha det godt.